Sigurd, du skal akuttmottak. Du snakker med Ingrid. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med? Nå har jeg fått organisert personal, så nå blir politiet med og følger, og så trenger vi ett helsepersonell. Ja. Så jeg lurte om du hadde anledning til å være med. Ja, så har du fått noe på tavlen. Ja. Så, så du kjenner jo pasienten litt, så det kan jo være gøy. Det var jo da pasienten kom, så det er... Ja. Vi har en god relasjon, så det tror jeg blir veldig fint. Hei, jeg heter Ingrid, er sykepleier. Jobber for tiden som assisterende seksjonsleder på psykiatrisk akuttmottak i Sandviken. Pasientene er i PAM i 1-5 døgn. Noen blir utskrevet neste dag, andre blir videre overført til sykehus eller oppfølging i kommunehelsetjenesten. Flinke kollegaer og gode sikkerhetsrutiner, det er med på å gi en trygg arbeidshverdag her når pasientene er urolig. Som nyansatt her i psykiatrisk akuttmottak, så vil du ta del i alle arbeidsoppgaver, og du vil bli fulgt opp av gode, flinke kollegaer som gir deg både støtte og veiledning underveis. Hei. Hun har egentlig vært ganske fin i dag. Rolig og fin, og det har fått seg veldig greit til de avtalen de har gjort og sånt. Hei, jeg heter Trond og jobber som sykepleier ved psykiatrisk akuttmottak i Sandviken i Bergen. Her på mottaket så møter vi pasienter som er i behov av øyeblikkelig hjelp. Det vil si at de er i behov av en akutt innleggelse på et sykehus. Her i mottaket så tar vi imot pasientene for første gang. Det vi ofte gjør er at de kommer gjennom døren her. Vi tar dem imot her, vi snakker litt med dem her og finner ut hva som egentlig har skjedd. Og får da rapport av personalet som har tatt med pasienten. Etter en liten stund så er det da klart for legesamtale og første mottak. Etter hvert så vil man da gå opp på en sengepost. Vi er da henholdsvis to avdelinger her. Vi har PAM 1 og PAM 2. Det er her i mottaket vi tar imot rapport fra de instanser som leverer pasienten til oss. Det kan være alt fra ambulansepersonell til politi. Noe av det jeg synes er mest spennende med å jobbe på et psykiatrisk akuttmottak, er nettopp det at ingen dag er lik. Man har en uforutsigbar hverdag som byr på mange utfordringer. Det er også det at man jobber tett på mennesker som er i en vanskelig situasjon. Her i akuttmottaket så anser vi pårørende som en utrolig viktig ressurs i forhold til pasientens helse. Det er veldig bra tilrettelagt for pårørende kontakt og besøk. For å jobbe her er personlige egenskaper som fleksibilitet, tålmodighet og empati viktig. Kommer han opp der? Fantastisk. Det at jeg bestemte meg for å bli værende her i PAM etter å være ferdig som sykepleier og hadde jobbet her en god periode som assistent, var nettopp det gode arbeidsmiljøet. Det å ha gode kolleger som man kan støtte seg på, som besitter en sterk faglig kunnskap og alltid er villig til å hjelpe, var noe som var særdeles viktig for meg.